Vi er på Sola flyplass og venter på Hans Morten Hansen. Fordi Hans Morten er veldig mye i Oslo, men i dag så kommer han hjem for å opptre på Sandnes Brygge. Og vi skal se hva han finner på en helt vanlig dag. Hansen og sønn. Hei, Hansen og sønn. God dag. Hansen og sønn er på tur. Yes. Hvordan gikk det å fly med sønn? Mønsterunge. Ja, nå er han jo over to år, så nå får han eget sete, så nå sitter han helt i ro og bare slapper av å spise knaskegulerøyder. Det går en pose med knaskegulerøyder fra Oslo, men det er jo ikke det verste av det. Nei, det kunne vært en pose med noe helt annet. Ble det stor forandring for deg? Å fly med han i dag, eller med å bli far? En voldsom forandring, faktisk. Nå må jeg jo ta hensyn til folk. Så jeg har ikke alltid gjort det da, men en positiv forandring tror jeg. Og så synes jeg det var veldig ok å bli far når jeg var så gammel. Så jeg var jo utrolig nok 44 år når jeg fikk han. For det er ikke noe jeg skal rekke lenger, hvis du skjønner. Altså jeg har gjort alt det, det er ikke noe som henger ute. Så jeg kan bruke tid på han, jeg, og så ikke på alt andre tullet som jeg har gjort. Skal du si hei? Skal du si hei til Jørgen? Hei, hei! Det ser jo bare sært ut. Hvor mye får du plass til i baggen din? Jeg har det nødvendige for et dags opphold, liksom, sant? Men det kunne jo vært litt mer plass, kunne jo det. Hvordan er det å ha Hans Morten og sønn tilbake på, i byen? Åh, det er så... Jeg gleder meg like mye hver gang de kommer. Åh, det er så deilig. Ja, sant, Hans Joachim? Koser med oss. Ja, pappa kan bare gå på jobb og så koser med oss. Ja, sant? Ja, alt så greit med han. Hva skal dere gjøre i dag? Bare kose oss. Gjerne gå ut i hagen og gå på ski. Ja. Prøver hans Joachim på skiene, sant? Far må ha funnet frem de små plastikkskiene som pappa hadde når han var liten gutt. Besøket i dag har to formål. At sønnen skal få kvalitetstid med besteforeldrene og en stand-up-jobb på Sandnes Brygge. Inn i Rolls-Royce-setet. Oi. Ja, du må sette deg tilbake, ellers så går det ikke. Nå er det i hvert fall mellom to og fire dager i uka. Og de er ikke sammenhengende nødvendigvis. Det er liksom frem og tilbake. Og nå har vi kommet til datum, vi kom til 25. februar, og jeg har hatt flytur nummer 23 i dag. Så det er veldig mye farting frem og tilbake. Men det er jo kjekt å komme hjem, så jeg synes det er helt fint. Jeg. Og hvis anledningen blir seg, så har jeg med meg litt lenge, så får han være litt hos besteforeldrene og sånt. Så det... Hei! Hei! Hei, hei! Kom her! Oi! Hva som skjer hjemme hos foreldrene til Hans Morten, får du kanskje lese om i et ukeblad. Men her tar vi en pause. Klart du skal det. Og møte Hans Morten på vei til å finne litt mat. Ta en ting jeg lurer på. Hvordan går det med foten din? Den er ødelagt for alltid, jeg er redd for. For det er jo en stor idrettskarriere som er nå lagt på hyller. Hvis det er fjols til fjells, foten du tenker på. Ja. Hans Morten han var på filminnspilling, og så er det kan fortelle hva som skjedde under fjes til fjells. Så rakte jeg på akebrett, og så hadde jeg først gjort det en gang og slått meg, og så skulle jeg unngå å slå meg andre gangen, så jeg satt og foten i snøen før jeg kom til der jeg slo meg første gangen for å bremse, og så var det jo 2,80 meter med snø, det hadde jo ikke jeg kalkulert med. Så det som skjer er at foten kjører seg jo rett ned til hofta, mens kroppen fortsetter jo, sant? Så jeg fikk noen solide vridninger i alle ledd. Nei, jeg ler av det nå. Men akkurat da var det ikke så jækla løye, synes jeg. Hva skal vi gjøre nå da? Nå skal vi gå og spise. Skal vi? Ja, jeg må ha noe mat. Jeg har noe lett spydd. Sushi. Sushi. Hva har du i sashimien din? Hva vil du ha? Jeg vil ha mye. Og så synes jeg det er litt puslete med 12 biter. Du har to, heller det, sier jeg. Ja, det er omtrent det jeg sier, faktisk.
Du, jeg er litt sånn nybegynner på sushi. Ja. Kan du forklare litt? Det hørtes veldig mye ut når du sa 24 beter fisk. Ja. Og dette er 24 beter fisk. Dette er 24 beter fisk, men her er det ikke ris, som du ser. Så dette er ikke sushi, dette er sashimi. Å, unnskyld. Så det er. For jeg er på en lavkarbo-diet. Men jeg har fått sushi. Du har maki. Maki? Ja. Men hvorfor begynte du med den dieten din? Jeg har litt anlegg for å legge på meg, dessverre. Og så... Det blir mer og mer fremtredende jo eldre jeg blir. Har du merket det? Ja. Og så er jeg veldig sånn... Da er jeg ganske mye jobbing på tid, og så når jeg da har fri liksom, og skal slappe av, så er jeg skikkelig sofa-potet, vet du. Så ligger jeg på sofaen og drikker cola, spiser chips og sjokolade og alt mulig sånn, og så... Så kommer det? Baller det på seg, rett og slett. Hvordan er det? Gleder du deg til det du skal gjøre i kveld? Ja. Eller er det sånn... rutine på det som gjør at du... Nei. Jeg gleder meg til alle jobber. Det er like spennende hver gang. Og Sandnes Brygge er en kule plass, altså. Det har vi vært mye. Og folk stiller opp der er utsolgt og alt, så det er skikkelig show. Men hvordan tror du folk oppfatter deg? Amatør. Da er han med på restauranten. Det er ikke hos en unge, vet du. Jeg tror aldri han hadde spist ute. Det var denne grønne wasabi-greiene. Ja. Dette var det. Godt like. Nei, men jeg skulle til... Jeg velger... helt åpent og tro at folk jeg synes at jeg er en helt vanlig fyr, egentlig, med et litt uvanlig yrke. Og at jeg er ganske nedpå og avslappet og tar det ikke så ut, egentlig. Velger jeg å tro. Det er i hvert fall det jeg håper folk tror, for det er sånn det er. Det har jo ikke alltid vært sånn. Det må jo tilstå. Hvordan var det før da? Nei, før så var du verdensmester da, vet du. Før når du drekk, så var du verdensmester. Nå har jeg jo sluttet med det, så nå er det litt mer sånn avslappet forhold. Jeg har egentlig et jækla avslappet forhold til alt. Faktisk. Etter at den rå fisken er fortært,